Da vi tilbake her hos Andreas Holtveit. Tusen takk at du fortsatt stiller opp. Bare hyggelig. Og nå tenkte jeg rett og slett å stille litt flere spørsmål for å finne litt ut hva du tenker om Gud og livet. Mm. Og spørsmålet mitt i dag hvordan er det å være en kristen på skolen? Ja, det vet jeg jo ikke, for jeg var ikke en kristen, jeg gikk på skolen. Jeg var en hykler, så det kan jeg jo fortelle hvordan det er å være. Jeg kalte meg for en kristen, men jeg var ikke det, jeg levde ikke som en. Men jeg tror det litt som alle andre plasser i verden. Altså, Gud kaller oss til å bli mer og mer lik Jesus, så se på Jesus sitt eksempel og prøve å ta det med oss i livet uansett hvor vi er. Så jeg tror vi kan ta med oss det inn i skolen og prøve å være mest lik Jesus og gi Gud ære for prøve å gi Gud ære med hvordan vi lever. Kan du gi et konkret eksempel på det i en skolehverdag som du, hvor man enten kan gi Gud ære eller ikke gjør det? Hva ja. Tenker du om det? Nei, hvis noen blir mobba for eksempel, noen er slemme mot en person, så kan man enten henge seg på og være med de kule gutta og bli mer akseptert med å rakke ned på de andre, eller så kan man prøve å være mer lik Jesus som stelte seg ved siden av dem som ble rakket ned på. Så kan man prøve å hjelpe dem som blir mobba i stedet. Selv om det kanskje går ut over en selv, at noen synes den er teit. Og ikke minst å fortelle folk om Jesus. Å kunne fortelle folk om Jesus er jo ofte noe som gjør at folk synes du er teit, men allikevel prøve å være trofast til Gud og Jesus. Hva synes du hadde vært et inviterende spørsmål til noen som ikke tror på Gud, til å vurdere at Gud kanskje finnes allikevel? Det er jo alltid fint å gå tilbake til skaperverket. Hvordan tror du vi kom hit? Hvorfor er vi her? Hvordan kom det her hele tiden? Altså, hvordan har dette her skjedd? Skjedde det av seg selv? Gir det mening? Eller er det noen som har skapt universet? Og hvordan ville du fått noen til å vurdere Jesus som noe som er viktig å tenke på? Nei, jeg tror jo det handler mye om mennesket, da, hvordan man ser på seg selv. Og de fleste ser på seg selv som en god person. Så jeg tror man ikke føler at man trenger Jesus før man skjønner at man kanskje ikke er så god person som man trodde man var. Sånn var det i hvert fall i mitt liv. Så spørre folk om de ser på seg selv som en god person, og kanskje ta dem gjennom testen som er de 10 bud. Gud gir jo noen regler på hvordan man skal leve, som reflekterer hva en god person er. Så hvis man spør for eksempel noen om de har ljugd eller lyvig, og hvis de har gjort det, så er man jo faktisk en løgner og en tyv. Men Jesus, han tilgir all synd, til og med løgner og tyver, så tilgir han. Så, med andre ord, det er viktig å leve for og med Jesus hvor vi er. Og du kan jo tenke på til i morgen, hvordan er det? Hvordan ville Jesus at du skulle leve der du har din hverdag? Hvordan skal du reagere og agere på ting, sånn som Jesus vil? Og litt tillit til det, de som er rundt deg, kan du invitere dem på en eller annen måte til å vurdere Gud som skaper? Eller tenke på, er vi egentlig gode mennesker? Jeg er ikke et godt menneske av meg selv. Jeg har mine problemer, mine feil, og foran en Gud som bare er god. Hvordan ser det ut da? Prøv den 10 bud-testen til Andreas. Det går an å tenke på til i morgen. Tusen takk for nå. Selv takk.